Ja, men så vet han! Nei, åh! Spring da, jævla, jævla bøgjævel! Ja, for jeg kom bare... Og så kommer det 70 millioner, 70 millioner. Gå! Gå i vei! Men sluta! Hva forsvinner mine spels nå også? Du. BAM BAM BAM! Vi skjeld! Fitt spel! Fan vad dåligt det här är gjort alltså!